Takknemlighet og lykke. Hvordan får vi til det? Jo, du må virkelig ta action i livet ditt. Du må leve og praktisere lykke og takknemlighet. 5 ting vil jeg at du skriver ned på et ark. 5 ting som du føler og gir deg takknemlighet og lykke. Les de 5 tingene for deg hver morgen, midt på dagen og på kvelden. Det skaper mer lykke og takknemlighet i livet ditt. Det her er viktig at du gjør. Du må leve lykke, leve takknemlighet. Jobb med det her, og du kommer faktisk få det litt lettere. Nummer 2. Praktisk med andre mennesker. Når sa du sist til mannen din at du elsker henne, eller kona din at du elsker henne? Når sa du til barna hvor mye du oppskatter dem, eller en kollega? Begynn å bruke lykke, takknemlighet med menneskene rundt deg. Det er skapet masse god energi som du har gått av inn i livet ditt, blant andre mennesker. Tusen takk, vi ses.